hvorfor løpte jeg? Du skal bilde. Ah, filme. Hva står det på de små skiltene her da? Her. Hva ser jeg som står det da? Mm. På andre siden. Det betyr at nå er vi utenfor Whistler-anlegget. Det vil si at vi er på egen hånd. Og det vi skal gjøre nå, nå skal vi kjøre på en vei som ligger på baksiden av Whistler-anlegget her. Så derfor så må vi gå litt rande. Og jeg sprang opp bakken her og er litt sånn Andersen. Og her er det helt nydelig vær. Påskevær. Og før vi setter utfor så ønsker vi å sende en liten hilsen til Tom og hans familie. Det vil si Sunni, Karin, Caroline, Charlotte, Abby, Celine. Var det mellom seg? Caroline, Celine, Charlotte. Stine, et spørsmål. Ja. Hvorfor går du så langt til høyre? Det vil si venstre for meg da. Ja, det må jeg også se med deg. Å? Men det er ned der vi skal jo. Jo. Ikke akkurat ned her da, men vi skal gå litt bort, og så skal vi kjøre ned. Ok, greit. Men det ser vi egentlig på film da. Her, filmutøver. Og så tipper vi kameraet ned. Skal jeg se om jeg tør å gå ut på kanten her da. Og ned her er det noen som kjører da. Det tør ikke vi. Hei Karsten! Hvordan går det i havnen? Eller Fredrikstad, eller hvor det er? Nå er vi i Whistler, og du skulle gjerne vært her, for da hadde hatt noen og gått på afterski med i kveld. Det er pappa ditt syv med. Hvordan er det? Det var veldig hardt, helt over. Ja, her nede så er det helt fint. Det her er det greit. Det er ikke noe stort og ingen folk. Ja. Det er ganske sykt ut, for å si det sånn. Hvordan da? Ja, det er så svært, liksom. Hvis du ser oppover her, så er det sånn sykt mye. Så er det en, to personer oppe der. Hvor har du vært nå? Hvor har jeg vært? Ja. Hvor har du vært? Ja, eller hvor har vi vært? Vi har vært på en glacier. Ja, hva er det på nå? Det vil si bre, isbre. Og da kom vi ned her. Her ser vi der vi kom fra. Og vi hadde ganske bra gli, så vi måtte bare gå så vidt det var. Hei, alle Britt. Hei, Jan. Hei Maja, hei Malin. Så kan du sikkert tippe hvor vi er. I dag er det arbeidernes dag. Så det vil jo si det er en dag for sånne som Jan. Hei alle sammen på Magestad. Bestemor, bestemor, Olav og Ivar ved sammen. Og selvfølgelig den siste, Eikis. Og kattene da, alle kattene. Hei hei, jeg skal sende en hilsen. Fra Sverre til de søte søstrene til Karsten. Hei Helge, vi tenkte vi måtte ha en hilsen til deg også. Nå kom du sist da. Men det kan jo hende at vi redigerer filmen etterpå, så du kommer først da. Det har vi ikke bestemt meg for da. Så vi får se hvilken prioritet du har i forhold til de andre gutta. Hei Asbjørn. Nå er det 2. mai, og vi sitter her i Whistler, og kjempefint vær. Masse, masse snø, og vi har en kaffe, klokken er 10 om morgenen. Vi har egentlig bare møttes en gang, tror jeg. Det var når du så med øynene åpne på Stolkenberg Camping. Og det var jo morsomt. Og vi vil si hei fra Rikki, meg og pappa. Hello, I wanna say hi to deg. Deg, from Stine and Sverre. I just want to tell you I'm sorry I didn't play that game on Facebook, but and now I can't find this. Ja, da vil jeg sende hilsen til Thomas. Hello. Siden du ikke kunne være med oss,
Nei, du har ikke spurt deg, men du pleier å si nei. Hei, Kristoffer. Nå er vi i Whistler, og det er kjempefint vær. Og jeg håper det går bra med deg og familien. Nå sender vi hilsen til Markus. Markus Johansen. Hei, hei. Nå er vi i Whistler, jeg og pappaen min. Hei, Charlotte og Henning. Nå skulle dere gjerne vært sammen med oss her i Whistler. Det er kjempebra. Veldig bra vær og bra føre. Og nå slapp noen du melde deg inn i Facebook snart, det synes jeg altså. Hei Erik, det her er hilsen fra Sverre og forholdet Stine. Nå sitter vi på berget, det vil si i Whistler. Hei Liv Eva, en liten hilsen fra Whistler. Nå sitter jeg i Ridge Runner. Så det er 3 centimeter med nysnø, og helt perfekte forhold. Du får hilse barna og Duncan fra meg da. Hello Vibeke, hello Rick, and your whole family. This is Svare. I'm on vacation in Whistler, together with my daughter. Mamma og Ruben og Bjørn og Sandi. Vi kan hilse dere fra Whistler. Nå har vi nettopp middag, nå venter vi på oss. There was a lake here last week and a kid fell in the water that deep. Okay. And you fell into it? No, I didn't. For å få opp søppelkassa, så må du... Og så må du ta inn der. Hvorfor har du det? For det er bjørnene. Pissa på først. You have to ask her again. Again? Dessert? Yeah. Oh, yes, thank you. So you have to take the menu and come to the table again. Why? Just pretend that you are coming to your table. Hello! How you guys doing? Excellent, thank you, how are you? I'm good. Are you going to film my whole speech? Yeah. Yeah? Well, have you been to Mongolia Grill before? Yeah. No. Yeah? He wants the explanation. He wants the explanation? Hey, you should come back all the time and film everybody's affordable compilation. Yeah, every time, correct. Well, create your own stir fry. Everything is charged by the weight of your food. You get a complimentary soup and complimentary rice that comes as part of your meal. And yeah, you can start with soup if you like. Miso or hot sour? Sorry? Miso or hot sour? What's that? Miso is like a really mild one, and hot and sour is really spicy. Okay, I think it's a mild one. And a spicy one for me. Spicy one? Yep. Yeah? Something to drink? Ginger ale. Ginger ale? Yep. Yeah? Do you have pasta? No. Something similar? No. Right? Okay, it's like orange pop, right? And we got cream soda. Oh, the cream soda is like pretty sweet. I don't think it's not what people do. It's like less. Can I have the same as ginger? Yeah, but it's cold, guys. Diet Coke? With a little bit of Diet Coke, for sure. You want to have soup first? Soup first? Yeah. Yeah? Yeah. I will be right back. Yeah. Thank you. Nice to meet you.